Velkommen til et program som vi har kalt for «Fra Abraham til Jesus». Vi har i dag kommet fram til Hebron. Abraham, han har fått kallelsen ifra Gud, og han har begynt på vandringen og har kommet til Kanaans land. Og i dette programmet så skal vi se på noe som er et av de viktigste kapitler som vi finner i Gamle Testamentet, og det er Aril. Ja, da har vi kommet til kapittel 22, den store trosprøven, der Abraham hadde fått sønn Isak, og der han får beskjed og åpenbaring for Gud og offre Isak. Det er et av den tyngste prøvene som ble og var i Abrahams liv. Kapittel 22 er et profetisk kapittel. Det henviser til noe spesielt som skulle komme. Og som egentlig Isak sier til sin far, her er veden, her er ilden, men hvor er lam? Det henger noe i lufta. Og når ble det besvart, det spørsmålet, Aril? Når Abraham fikk da befalling av Gud til å offre sin sønn Isak, fikk han beskjed om å reise, tre dagsreiser til Moria-land, den plassen der tempelet senere ble bygget. Og der skulle han altså offre sin sønn Isak. Og når han da kom dit, og spørsmålet bestilt, hvor er offerlammet, så er jo det et bilde på Jesus Kristus, som virkelig skulle bli det offerlammet der hele verden skulle finne frelse ved troen på hans navn. Men nå skal vi se litt på kapittel 22. Det er et så viktig kapittel. Fordi at det har noe med vår frelse å gjøre. Og jeg har lyst til å si med en eneste gang i dette programmet at det er muligheter til å ta imot Jesus og bli frelst. For det offer som Jesus fullbrakte på Golgatas kors, det gjorde han en gang for alle, så det er fullbrakt, så det er bare til å ta imot det. Skal vi se litt på dette som vi finner i kapittel 22? I kapittel 22 så er det ikke vandringen til Abraham som blir prøvet, men det er troen og troskapen imot Gud. Når Gud setter mennesket på prøve, det er da mange ganger det er vanskelig. Og det trenger ikke være noe galt når Gud setter oss på prøve. Det kan være heller mer en tillitserklæring og en æresbevisning. Men den er vanskelig når Gud kommer her inn. Hvis et menneske skal bestå trosprøven, så er det avhengig av at du har lest Guds ord, at du vet Guds vilje. Abraham hadde fått mange åpenbaringer for Gud, spesielt at Gud har sagt at det landet vil jeg gi deg og din ett, og gjennom deg skal alle jordens lekter velsignes. Så dette var nedgravet i Abrahams hjerte. Han visste hva som var Guds plan. Det var ikke bare han selv, men det gjaldt også en fremtidig frelse for mange mennesker. Og da er det Gud sitter troen på prøve. Hva er det Abraham tror? Hva er Abrahams mål? Så han var villig til å offre sin sønn for at Guds vilje skulle få fremgang i hans liv. Det var nesten som selvutslettende måtte være i Abrahams liv nettopp på dette. Ja, det var en trosprøve, så ikke vi kan komme i nærheten av å ane hva Abraham følte ved å offre sin sønn Isak, som han fikk i sin alderdom av 100 år. Og han visste at Isak var den som skulle føre slektet videre. Så, men Abraham, han konfererte ikke med sin forstand. Han lyttet til sitt hjerte, og i sitt hjerte så var Guds ord, den hellige skrift, var nedskrevet. Han visste at han måtte gå den veien som Gud ga ham befalning, for at fremtiden skulle få oppleve Jesus Kristus komme. Da er det vel inne på dette med Bibelen sier at med hjertet tror man, og med bunnen bekjenner man frelsen. Så frelse, det må ha noe med hjertet vårt å gjøre, for hvis vi helt klart skal få lov til å leve i dette. Ja. Hvis du ser på Jesus når han kom, når han hadde fristelser i ørkenen, vi tenker på Jesus som Guds sønn, men også han måtte gå efter dette, det står skrevet. Og på den måten så beseiret han djevel i ørkenen. Det er akkurat det samme med Abraham også. Han måtte være lydig på det ord som Gud hadde gitt han, og det var han. Det viste han ved at han var villig til å offre Isak.
Når det gjelder Abrahams lydighet, så fikk jo den stor betydning, ikke bare for han selv, men den fikk jo en veldig betydning for hele den etterkommende slekt. For hele tiden så står det at Gud sier, «Jeg er Abraham, Isak og Jakobs Gud». Så det måtte få en veldig betydning for hele Israels folket. Har det nok som betydning i dag, tror du? Ja, du kan ta for eksempel Moses som et eksempel opp, som kom over 400 år etter Abraham. Faktisk nesten 600 år etter Abraham. Og da er det Gud sier til Moses, «Jeg er Abraham og Isak og Jakobs Gud». Det Gud vil frem til, det er de løftene som jeg ga til Abraham, de løftene som jeg ga til Isak og Jakob, de løftene gjelder også deg, Moses. Og ikke bare Moses, det skulle gjelde Israel, det skulle gjelde helt frem til vår tid. Så de løftene vil stå fast til evig tid, altså? De løftene som Gud ga, de står fast til endetiden. Når Gud oppretter tusenårsriket som Israel skal få, der Jesus Kristus skal sitte seg på tronen. De står evig fast. Og det var godt å høre, fordi at det er så viktig at Guds ord står fast. Fordi at i vår tid som vi lever i, så er det så mye som ikke står fast. Det ene sies i dag og blir forandret i morgen. Det vi trodde de sa var riktig, det er ikke riktig neste dag. Det skifter så veldig i vår tid. Men det er godt å vite at det finnes i hvert fall noe som står fast til evig tid, og det er Guds ord. Har Gud gitt et løfte til oss mennesker, så er det der hele tiden. Og så har Gud gitt et veldig flott løfte til oss mennesker når det gjelder frelse. Og det er at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Fenomenalt. Når det gjelder oss kristne mennesker, så hender det at vi blir satt på prøvelse. Noen av prøvelsene våre kommer fra djevelen. Vi har en person som prøver å ødelegge for oss. Andre prøvelser kommer ifra vårt ytre forhold, et ting som vi gjør selv som skaper prøvelser. Men den tyngste prøven, det er når Gud prøver oss og prøver verdien i troen vår. Den må vel være tung, Arild? Du ser jo på Abrahams liv, hvorledes han vandret i tro. Men Abraham hadde også problemer, hvor han prøvde å løse disse tingene ved egen hjelp. Og jo mer han satt seg inn i nettopp den stilling, så fikk han mer problemer. Men av Guds nåd så du vel ens Gud førte han inn igjen på troens vei. For det som Abraham lærte seg til slutt, det var å klamre seg fast til hva Gud hadde sagt. Og når han holdt seg nær til det Gud hadde sagt, så gikk han igjennom alle disse prøvelsene. Det lyder et budskap i kapittel 22. Ta din sønn, din eneste, han som du har så kjær, Isak. Her ligger det flere små sprengstoffer. Den eneste var din eneste, og han som du hadde kjær. Og det er den første beskjeden som vi finner i Bibelen, hvor det står «Han som du har så kjær». Men vi finner det også siden. Vi finner det over Jesus når han står ved døperen Johannes. Dette er min eneste. Og vi finner det også på fjellet. Så er altså kapittel 22 et mektig bilde på Jesus og hans forsoningsverk på korset. Vi kan vel kanskje ikke helt fatte hva Gud virkelig offret når han sendte sin sønn, Jesus Kristus, til jorden, og hvorledes han ga sitt liv. Jesus som han hadde så kjær. Det som også Abraham viser oss et bilde på når han offret Isak. Vi skal vite det at Abraham fikk jo en sønn før han fikk Israel, Ismael. Og Ismael var faktisk 16 år når Isak ble født. Men det var Isak ble jo født av Sara. Sara som var Abrahams kone, mens Isak ble født av trellkvinnen Hagar. Så der er jo det stor forskjell. Jesus han sier jo dette i Johannes 3,16. Det er jo en parallell som går til Abraham. For så har Gud elsket verden at han gav. Det som var forskjellen på Abraham og Gud, det var vel det at Abraham ble stoppet
før. Mens Gud stoppet ikke seg selv, han fullførte. Det var fordi at Abraham skulle være et forbilde på Jesus Kristus som skulle komme. En ting som er veldig vakkert der med Abraham, det er at når vi leser om Abraham, så står det at han bygde et alter, og så åpenbarte Gud seg. Dette leser du gang på gang. Også den siste gangen når han bygde et alter, der han skulle offre Isak, men Gud grep inn. Men det som er vakkert her, det er jo det siste alter som ble bygget, det bygget Gud selv. Når Jesus lå seg på alteret, det vil si på Golgata kors, der fullendte han, da grep han ikke inn som han gjorde med Abraham. Troen, sies, bringer oss inn i Guds allmakt. Det som blir umulig for mennesker, det er mulig for Gud. I Hebreerbrevet så tales det litt om tankegangen til Abraham. Han tenkte, sier det, at Gud var mektig til å vekke han opp igjen ifra det døde, ifra asken, og få han med seg tilbake. Abraham, han sier noe som jeg synes er så flott, Aril. Når han går sammen med sønnen sin oppover, og så sier han noe til disse trellmennene, altså disse herre tjenerne sine. Jeg og gutten går opp for å tilby, og så kommer vi tilbake igjen. Han sier ikke, kommer jeg tilbake? Han sier, kommer vi tilbake? Altså, Abraham måtte ha en veldig tro på Gud. Ja, det er jo fantastisk å tenke på Abrahams tro. Han hadde jo ikke den Bibelen som vi har i dag. Vi har Bibelen som den hellige skrift som skaper tro i vårt hjerte, som skaper tillit, fordi at vi tror det som står skrevet. Men Abraham hadde jo et spesielt forhold til Gud. Gud talte jo direkte til Abraham, og det skapte jo tro i han. Så det ser ut som at Abraham var totalt blind for alt annet. Han vandret med Gud, og han trodde på det Gud hadde sagt til han, uansett hvor vanskelig situasjonen synes det å være. Det står om Abraham at han brukte 3 dager på den reisen. Og Jesus brukte 3 år på sin reise. Vi finner en likhetsparallell her. Ja, dette med tre, det, du kan si Gud han består jo av, så også det heter treenighet, ikke sant? Den hellige ånd og Jesus og Gud. Og tallet 3, Jesus var jo 3 døgn i dødsriket også. Så at det har en åndelig betydning, det er sikkert. Johannes, vet du, han møter Jesus der ved Jordansfloden. Og Jesus ber han bli døpt. Da sier Johannes noe som egentlig gir svar på all verdens problemer. Han sier, se. Der Guds lam som bærer verdens synd. Og det forteller meg noe veldig vakkert. Det er at du og jeg trenger ikke bære syndebyrden oss mer. For Jesus har båret den for oss. Det er det som er så flott. Når vi følger Abraham og Isak opp til fjellet, så var det Isak som bar veden. Det er jo et bilde på at hver skal bære sin egen byrde. Gud har gitt oss en byrde å bære, men om vi skal være i stand til å bære denne byrden, så må vi ha Guds kraft inn i vårt liv, det vil si den hellige ånd. Men det som holder oss i livet, det er vår oppfatning av hva Gud har sagt. At vi alltid må fokusere på Guds ord. Og det har jo vært gjennomgangen nettopp med disse programmene som vi har, at vi gjentatt oppreper hva Gud sa til Abraham. Hvilke løfter han ga til Abraham. For det var det som var styrken i Abrahams liv, at han hadde noe å se frem til. Du vet, Abraham hadde jo fått et løfte fra Gud at igjennom deg og din ett og din slekt skal all jordens folk velsignes. Og han skulle bli velsignet. Det skulle bli et stort folk og alt dette. Så det var jo litt underlig at Gud sa det til at han skulle offre sønnen. Så det er godt at Gud, altså Abraham hadde lært Gud å kjenne igjennom vandringen fra Ur i Kaldea og fram til Hebron på en slik måte at han trodde Gud var mektig til å gjøre et mektig under. Vi lever jo i en tid med mye urolighet, med krig og plager.
Du kan jo tenke deg en situasjon hvis Gud hadde sagt til meg, hvis jeg trofast, så skal jeg gjennom din trofasthet ordne disse problemene som vi har. Da ville jo jeg gjort alt jeg kunne for at verden skulle få fred. Og jeg tenker når Jesus hang på kraksen og han sa det var fullbrakt, hvilken tro holder dette liksom når han gikk inn i døden? Men det holdt. Og det er det som er en trøst for oss i dag, at det holder å tro på Guds ord. Ja, det er veldig godt. Og det er noe av det som er hemmeligheten med programmene våre også. Vi ville gjerne vise deg ifra Abraham til Jesus at det som du tror på, det som du tar imot, det er noe som er prøvet igjennom årtusener. Og det er vel ikke for ingenting at det står i Bibelen at vi skal se på det som har gått foran. Og så skal vi få lov til å bli styrket igjennom det vi ser på det som går foran. Derfor så er det veldig viktig at du ikke bare leser det nye testamentet, men les det gamle testamentet også. Slik at du kan lese litt om de som har gått foran, og så kan du få se de holdt ut igjennom prøvelser, vanskeligheter, men også gleder, fordi at de trodde Gud. Og det er jo den samme troen som er lagt ned i oss, er ikke det, Ari? Jo da. Når nå Abraham hadde bestått denne prøven, når Gud grep inn og hindret han til å ofre sønnen, så er det Gud sier til Abraham, som jeg skal sitere her, han sier så her, din ett skal ta sine fiendes porter i eie, og din ett skal alle jorden folk velsignes. Så igjen så får han oppmuntringen. Dette er resultatet, Abraham, at du var trofast. At han fikk se at det var ikke bare for hans egen del, men det var for en fremtidlig frelse for en hel menneskeslekt. Det er vel slik med oss mennesker at kaster vi blikket på det som skal utføres og det som er rundt oss, så blir vi forvirra. Men kaster vi blikket opp imot Gud, så blir vi styrket. Vi blir oppmuntret. Og derfor er det ingenting at Bibelen sier at vi skal se opp til han som er troens opphavsmann og fullender. Abraham fullendte ikke vandringens tro. Fullendt. Det gjorde Jesus. Men vi kan få lov til å etterfølge Abrahams tro, for han trodde på det fullbrakte verket som skulle komme, og det var veldig godt. Jeg vil gjerne oppmuntre våre seere, når vi nå snakker om Abraham, dette med å lese Guds ord, og alltid fokusere på det Gud har sagt, ikke bare når det gjelder Abraham, men når det gjelder de andre løftene, om at Gud ønsker å være vår Gud, vår redningsmann. At ikke vi lytter så mye på for eksempel massemedier som egentlig en svarter ned Israel og så videre, men at vi har vår grunnfeste sinn i hva Guds ord taler. Da er Gud på vår side. Når vi ser litt på det som skjedde der oppe på Moriafjellet med Abraham og Isak, og vi ser at Gud han ordnet med en bukk, en vær som satt fast med hornene der. Han hadde ordnet med det på forhånd, Gud. Så offret han dem, og når offringen var ferdig, da får han et veldig løfte, Abraham. Som vi finner i vers 17. Jeg har lyst til å lese det, Arin. Han sier det slik. Jeg sverger, sier Herren, fordi du gjorde dette og ikke sparte din egen sønn, din enbårne sønn, skal jeg rikelig velsigne deg og gjøre din et tallrik som stjernene på himmelen og sanden på havets strand, og din ett skal innta portene til sine fiender. I din ett skal alle folkeslag på jorden bli velsignet, fordi du var lydig imot min røst. Ønsker du å røre ved Guds hjerte, så ser du her hvorledes Abraham rørte ved Guds hjerte. Men hva gjorde han? Han trodde på Gud, og så handlet han. Uansett hva det kostet ville. Om han så var villig til å offre sin sønn Isak, så hadde han gjort det. Fordi at han visste at Gud var til og med mektig til å oppvekke Isak fra de døde. Skal vi røre ved Guds hjerte, så må vi bekjenne det som står i denne skriften.
som jeg sagt i sted, da har du Gud på din side. Hvis vi ser ifra Abraham til Jesus og den vandringen som vi er inne i akkurat nå, så ser vi hvor viktig det er, som Arild sier, å tro på Gud, det han gjør for oss og imot oss. Da er det godt å vite at Jesus, han er den som kan hjelpe deg og meg i vår tid. Vi har ingen Abraham, vi har ingen Isak og vi har ingen Jakob, men vi har Jesus. Og Jesus, han kan møte deg nettopp nå der hvor du er, og du kan oppleve at frelsen i Jesus Kristus skal bli deg til velsignelse og hjelp. Ikke bare i dette livet, men for evigheters evighet. Derfor ønsker vi deg Guds velsignelse og ta imot han i ditt hjerte. Amen. Haruach behakala omrim bo. Hashomea yomarna, yomarna bo. Hatzanea bona, hechatetzi kachna, maim chaim chim.